Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til et eller annet map med Maxov. Hallo. Yay. I forrige episode så avslutta vi med dette pusslet her. Som jeg tror jeg har funnet en løsning på. Ja, det tenkte jeg på nettopp også. Jep. Det var jo nesten ikke vanskelig det hele tatt da. Ok. Presser vi... Ok. Nei, det var vanskelig. Det er nok litt vanskeligere. Press to continue? Ja, ja. Gjør det da. Ja, det funket jo selvfølgelig ikke da. Ah, hehehe. Jeg visste det. Jeg visste det. Press to continue. Nei vel. Da skal vi bak her igjen. Gulvet. Ingenting. Er det noe... Kanskje vi kan... Kanskje taket? Vi har jo masse her. Og på gulvet i det andre rommet. Gå og ta det på gulvet på det andre rommet da. Så kan vi prøve taket. Jeg klarer nesten ikke å se forskjell på ting her, ja. Ups. Det er en sånn tenkemapp, det her. Lag en liten parkour til deg for å komme det opp. Sutteren. Jeg har 8 blokker. Sånn blir det vel. Nei, jeg får en til. Ja, hvor skal vi igjen? Vi bare prøver å fjerne alle blokkene opp i taket. Hvor mange blokker hadde du? Nå har jeg 8, jeg kan lage flere. Jeg har også 8. Nå har jeg 13. Ok, vi fortsetter med å knuse alt. Jeg hopper ned. Det er sikkert så lett, vet du, men så ser vi det ikke. Nei. Sitter det sikkert folk og ser hvor det er, så bare... Åh, du styr. Nå har jeg knust alle i taket. Nei, ikke alle. Hva er det her for noe? Vent nå litt. Åh, det var ikke sånn på andre siden, nei. Da... Hvis jeg gjør sånn... Det er jo ikke noen mulighet for oss å komme oss gjennom her nå, da. Nå har jeg 25 blokker. Bare bygge meg lenger og lenger borte. Sør nå. Men det er noen greier sånn på veggene, da. Da vet ikke jeg. Hva er det der for noe? Det. Er det du som har gjort det? Hva da? Lag sånn høl der. Ja. Skulle bare sjekke inn i veggen om det var noe. Det kunne jo vært noe der da. Så bare fjerner alt. Men vi kommer oss liksom ikke gjennom igjennom da. Åh, vent litt, vent litt, vent litt. Ikke der. På andre siden. Her. Eller der. Yes! Er det mulig? Han skal sikkert preke igjen. Snakk. Oi, unnskyld. Opps. Hva skjedde nå? Åja. Jeg bare knuste noe her. Det var veldig mye prating her også. Ok, bare knuse alt. Ok, den hadde ikke lov til å knuse. Alt det svarte har vi lov til å knuse. Ja. Oi, hva søren. Hvis jeg har lov til å knuse ting, så må vi jo knuse ting. Nei. Oi, unnskyld. Vi kunne knuse den nå. Åja. Ble det der?
Hæ? Knuse den i bånd. Vent litt. Hvis jeg ser... Oi, nei. Nå begynner det sånn rulletekst her. Breakable by CDF man. CDFD man. Builders, CDFD man, greeny. Voices, CDFD man. Det var han som snakket i starten. Music, Delta to the E16. Jeg hørte ikke noe musikk. By Green Greeny, SoundCloud. Det er sikkert download-link til musikken. I hope you enjoyed playing this short map. It was made just for you. CDFD man. Keep updated on my maps at YouTube-kanalen hans. Der har dere den. Yep. Jeg fikk en bok her. We don't have much time to save you. Lift 9 drives players crazy and you're headed there next. Don't let it get to you. You have to be strong and whatever they do to you, keep climbing. You must rise before you descend to safety. Okay. Darkness. Det så helt annerledes ut når vi hadde alle de blokkene her. Da så det ut som om jeg var i et sånt rom, og så var det langt bortover der og sånn. Og nå ser jeg ingenting. Det her ble da en veldig kort episode, tror jeg, men... ja, kun 6-7 minutter. Åja, så kort. Men det får gå, så dere må huske å like videoen hvis dere likte videoen, og like å kommentere... Nei, husk å like videoen hvis dere likte videoen, og kommentere og subscribe på kanalen. Så snakkes vi i en eller annen episode. Ha det bra. Kan du si ha det du også? Ha det. Ja.